Ja, takk for at jeg får lov til å komme eller være her og presentere noe av forskningen som vi holder på med på TIC-senteret. Jeg tenker, som du var inne på, Kristin, det følger litt opp noe av det Vidar Helgesen og andre av kommentarene også var inne på. Jeg tenker jeg skal presentere og forsøke å oppsummere noen funn som vi har gjort når vi har forsket på noe som kan være relevant i forhold til den diskusjonen som har gått en stund på dette her om omstilling, og da havvind som en mulig næring blant mange flere. Som et eksempel på hva er erfaringene med omstilling, spesielt fra olje og gass hittil. Så det jeg presenterer i dag bygger jo på arbeider fra flere kollegaer hos oss på TIC. Vi har blant annet gjort et par spørreundersøkelser med norske havvindbedrifter og gjort en del dybdeintervjuer over flere år. Så jeg tenkte å si litt om hva betyr denne koblingen mellom olje og gass og havvind som en ny næring. Si noe om hvilke drivere og barrierer vi har sett for utvikling av havvind hittil. Og til slutt forsøke å komme med noen tanker omkring hva kan være noen anbefalinger om man skal lage en politikk som er mer innrettet på en større og vedvarende satsing, og ikke bare en grønn flørt, da. Så jeg tenkte å hoppe rett i det. Det bildet dere ser her nå er fra en spørreundersøkelse i 2015. Og da spurte vi havvindbedriftene hvor er det dere har erfaringer fra som er relevante for det dere gjør innenfor havvind. Og på venstre side så ser dere at nesten 80% av bedriftene viser til erfaringer fra olje og gass og maritim næring. Og det er jo ikke overraskende for noen som følger dette her. Men jeg tenker at det diagrammet viser at en oppbygging av en norsk havvindnæring, det handler jo i stor grad om nettopp omstilling og diversifisering, og at en vekst innenfor havvind betyr jo også at det er flere bedrifter som omstiller seg, eller at de som omstiller seg også gjør det i større grad. Så et spørsmål som vi har forsøkt å jobbe litt med er jo litt sånn da, hva er det som motiverer til omstilling, og i hvor stor grad er det det faktisk skjer? Og da kom jeg litt inn på dette her som Berit også kort var inne på. Så er det litt sånn, hva er det som motiverer? Ja, vi ser jo at det er noen tydelige sammenhenger med hvordan dynamikken og endringene i olje- og gassmarkedet utvikler seg, da, og det har en betydning også for havvind. Så det er noen kollegaer også som har forsøkt liksom å vise den her sammenhengen gjennom å måle liksom årlig havvindaktivitet blant norske bedrifter ved å kartlegge liksom uttalelser, intensjoner, kontrakter, hvilke år bedrifter starter opp sin havvindaktivitet og så videre. Og som dere ser så går det litt oppover og ned over tid. Om vi så legger til snittpris på nordsjøolje, så sier det noe om at havvindaktiviteten har vært høy når oljeprisen har vært lav, og motsatt, da. Når det gjelder spørsmål om i hvor stor grad norske bedrifter har diversifisert, så ser vi jo at dette fra en undersøkelse vi gjorde i 2018, at for over halvparten av bedriftene som har aktivitet innenfor havvind, så utgjør det mindre enn 5% da, av deres totale omsetning. Vi så også at det var kun 13 av 97 bedrifter som svarte på dette her, som så på havvind som en hovedaktivitet da. Så en konklusjon er jo at selv om det er mange norske bedrifter som leverer inn her, eller har ambisjoner i hvert fall, så representerer havvind for de aller fleste en veldig liten andel av hovedaktiviteten deres da. Og det er det mange grunner til, og jeg kommer ikke inn på alt, det er sikkert ikke alt som vi har sett på heller. Men som vi så kunne liksom bedriftene sier at de kan bruke erfaringer fra olje og gass. Og
I den samme undersøkelsen så spurte vi bedriftene hvor lik er den teknologien som dere leverer til havvind, den teknologien som dere leverer til hovedbransjen deres da. Og når det gjelder liksom teknologi og produkt og tjenestedesign og produksjonsprosesser og sånne ting, så er det, hva skal jeg si, relativt likt. Mens når vi spurte om hvor likt dette som vi har kalt for marked og relasjoner, så er det mer ulikt. Og den ulikheten er aller størst, så vi blant de som er leverandører til olje og gass. Så det handler jo om at markedet for havvind har noen trekk som er ulike fra de markedene hvor selskapene tidligere har erfaringer fra det. Så noen eksempler er at det er ulik måte å gjennomføre prosjektet på, det er ulik tilgang på kapital, ulike typer kontrakter, ulike samarbeid og risikofordelinger mellom aktører. En tanke da er jo at den markedserfaringen og de ressursene fra, ja, fra den etablerte næringen, sånn som olje og gass, har begrenset nytte også. Så det i tillegg til at bedriftene her må operere i internasjonale markeder, det er med på å representere noen barrierer for omstilling da, fra norske leverandører til havvind. Myndighetenes tilnærming har jo mye vært at havvind har vært for dyrt til at det offentlig skal støtte noe markedsutvikling. Men så har det jo samtidig vært et mål om at man skal utvikle en industri som er internasjonalt konkurransedyktig, og det er industriutvikling og eksport som har vært motivasjonen for å støtte utviklingen av den næringen her, og det har primært skjedd gjennom støtte til forskning og utvikling. Men som det bildet her viser, så handler jo omstilling da om også mer enn ren forskning og teknologiutvikling. Så kjapt for å oppsummere, så er det jo noen drivere her, ikke sant? Det er jo den muligheten for å kunne overføre teknologi. Så har det vært en driver at det har vært redusert etterspørsel i olje- og gassektoren. Og mange bedrifter som viser til at Equinor er viktig lokomotiv for å komme seg ut på de internasjonale markedene. Og mange bedrifter sier at det å kunne delta i demonstrasjonsprosjekter er viktig. Og det henger jo litt sammen med noen av de barrierene som vi har sett, og det er jo sikkert velkjent, ikke sant? Det er dette her med et manglende hjemmemarked. Det har vært gjennomgående en diskusjon over lang tid. Savnet etter et sånt marked er nok ikke likt for alle, for det er nok litt variasjon i hvilken grad bedriftene har forutsetning for å kunne gå direkte ut i det internasjonale markedet. Og så er det en del bedrifter som peker på liksom manglende støtte utover det som går til teknologiutvikling og forskning. Og det er noe som kan ses litt i sammenheng med dette her, at bedriftene rapporterer litt mer ulikhet i det som dreier seg om marked og relasjoner. Så er det kanskje sammen etter noen flere lokomotiver, det kan jo hende at det kommer. Og så har det vært en i hvert fall tidligere en utfordring at havvind politisk sett har havnet litt mellom to stoler, da, eller noen siloer. Er det snakk om kraftutbygging, eller er det snakk om industriutvikling? Og i forlengelse av det, så har det kanskje vært et fravær av noen mer konkrete politiske målsettinger. Så da kommer jeg til slutten et forsøk på hva man kan komme med av anbefalinger basert på det som vi har sett på, da. Punkt 1 er jo kanskje at man har en mer tydelig politisk involvering i å sette opp noen mål og være med på å tenke litt omkring hvordan dette her målet skal nås. For historisk så har jo utviklingen av havindustrien vært en story som har vært litt med varierende politisk interesse og fravær av noen langsiktige politiske signaler. Vært mye drevet av næringen selv. Så er det punkt 2. Støtte til forskning og utvikling har jo vært viktig for mange bedrifter. Men så vi også at den omstillingen til nye næringer ikke bare handler om teknologi, men det handler om å tilpasse seg et nytt marked.
Og salg og markedsføring, den type aktiviteter, er også ressurskrevende, men bedriftene opplever mindre støtte til det. Så det er jo kanskje noe man kan også se på, hvordan man kan tilpasse noen støtte til dette her. Og så er det noe vi ser også at det kan være viktig med å opprettholde mulighetene for å eksperimentere og demonstrere ny teknologi. Og det gjelder kanskje særlig små bedrifter som ikke har den type ressurser til å gjennomføre det. Og så tror jeg, for å holde tiden, så skal jeg ikke gå veldig mye inn på de punkt 4 og 5, som på en måte blir kanskje mer sånne elefanter i rommet. Men ja, hjemmemarked ville nok vært viktig for mange, både for å kunne vise til erfaringer og det å kunne utvikle en mer lokal verdikjede. Så er det jo kanskje ikke til å komme utenom at utviklingen av havvindindustrien må på en måte ses litt i sammenheng med de rammebetingelsene for olje og gass. For de funnet vi har gjort, i hvert fall, gjør det litt usikkert om man virkelig får til en omstilling under de forutsetningene som har vært. Da sier jeg takk for meg.